Alle burde ta et år på vekst. Vi lærer så utrolig masse som vi får bruk for senere i livet. I tillegg kommer vi veldig tett på hverandre når vi lytter og er ærlige og åpne om livet. Og da er det så utrolig godt å bli tatt imot av hverandre, og ikke minst av Gud. Det å gå på vekst er virkelig en investering i livet.